I dag var det felles skolestart for alle de ansatte i Haugesundskolen. Den nye strategiplanen, Sats for fremtiden, sto på timeplanen. Vi har hatt en magisk formiddag. Vi har samlet alle ansatte i Haugesundskolen. Vi har vært rundt 600 personer. Det er lærere og alle ansatte på skolene. Og vi har markert og lansert vår nye strategiplan for Haugesundskolen, som skal være gjeldende i perioden 2019-2023. Vi har hatt en bred og god og grundig prosess, sånn at alle skal ha et eierforhold til denne strategien nå. Alle de som bør høres har fått være med. Eleverne i Haugesundskolen har vært representert og har vært med og vært med i prosesser for å utarbeide denne. Personalet, lærerne, skolelederne, foreldre, skolesjefen og min stab, og politikere. Så det har vært en veldig spennende og bred og god prosess. Og strategioverskriften på denne strategiplanen, det er Sats på fremtiden. Denne gangen har de som strategiplanen skal funke for fått bidra. Eleverne selv har fått definere hva god læring er. Jeg har vel sjelden sett et så engasjert elevråd som når de skulle være med på dette. Det var gøy å se. De vet hva som virker selv, og de vet hvordan de kan lære bedre. Det har de sagt ifra om. Det ble jo vår jobb da, å sørge for at de skal få lov å bruke noe av det som de har vært med å bestemme i strategiplanen, og at de skal få mer variert, praktisk, motiverende undervisning. De sier vi må ha variasjon, vi må jobbe sammen, vi må ha praktiske oppgaver, og vi vil bruke digitale verktøy, noen av de tingene som de har sagt. Men særlig dette med praktisk og variert har gått igjen. Elevdeltakelsen i planen setter Haugesund på skolekartet. Ja, ut fra min kjennskap så utmerker Haugesund seg veldig i måten de har ledet denne prosessen med å få laget disse planene. Planer kan av og til bare bli planer og ord. Hva har du sagt for å gi det ekstra dytte? Ja, det har skjedd før i historien at det ble med planene. Det handler om å gi veldig konkrete råd. Hvordan kan jeg, uavhengig av hvilket fag jeg har, prøve å trekke verden inn i klasserommet? Det har blitt lettere enn noen gang, men det er også skummelere enn noen gang, fordi at vi har tilgang til hele verden. Så er det å forvalte det på en sånn måte at det kommer heldig ut. Hva tenker du er det viktigste rådet for at elevene skal oppleve undervisningen som relevant i sin hverdag? Nei, det er det vanskeligste og det viktigste vi som lærere kan gjøre. Det finnes ikke noe enkelt svar på det, for det er 25 hjerter vi henvender oss til hver dag, i hver time. Og de ligger på litt forskjellige steder. Så man må prøve. Og man må erkjenne at man ikke når alle alltid, men hvis vi prøver å treffe kanskje litt bredt, litt fotball den ene dagen, plast i havet den neste, så vil elever stort sett gjennom uka føle at vi treffer dem av og til. Da.